Nå har han kommet Jönköping i Sverige. Bak meg her er målgangen på Ironman 70,3. Og i morgen, søndag, så skal jeg forhåpentligvis springe graciøst opp midtgangen her og komme i mål. Fantastisk vær, fantastiske forhold, veldig fin by. Jeg har vært der nå siden i går kveld. Tidlig i dag nå så har jeg kjørt en sykkelrunde, syklet litt, fått testet sykkelen, at alt er bra. Jogget meg en liten tur, fått sett gjennom litt løypa, det ser veldig, veldig bra ut. Gleder meg veldig masse, føler meg forberedt. Bestilt billetten i 2019, men på grunn av korona og sånn, og så er vi her i 2020, 2022 faktisk. Og stoken er fortsatt like høy. Føler meg veldig, veldig forberedt, jeg har gjort gode forberedelser. Det tror jeg blir kjempeartig. For dere som ikke kan hele distansene, så er 1900 meter svømming, 90 kilometer sykkel og 21,1 kilometer løping, det er et halvmaraton da. Så det blir en tøff, fin og hard dag på jobb. Tørre klær, fått spist en god middag og fått tatt meg en god dusj. Endelig ferdig med løpet, eller endelig og endelig, det var jo veldig, veldig artig. For et sirkus, altså for noen forhold det var i dag, som har svømt ut i Munksjøen her, helt fantastisk. Tok den på gammel erfaring og svømte inn på 29.30. Veldig, veldig fornøyd med det, det var en bra svømmetid. Godt svømmefelt, mye flinke folk som svømte i dag, så det var alltid noe bein og fin. Hadde en ganske lang løp bort til T1. Fikk tenkt litt, fokusert litt på arbeidsoppgaver. Det gikk egentlig veldig fint, og så var jeg ute på sykkel. Syklet startet ganske brått, men ganske bra oppåbakke, men der følte jeg meg godt forberedt, og det var en bra sykletappe. Jeg klarte jo selvfølgelig på syklinga å ordne meg et blå kort. For dere ikke som vet, det betyr det da en 5 minutter tidsstraff når du kommer inn og skal starte løpinga. Det var jo den første gang, første løpet, men jeg tenker jo, hvorfor ikke, det blir jo for lett hvis jeg ikke skal ha det. Neida, det var bare gøy det. Sånne ting må man erfare, og sånn var det gangen her. Må faen bare ta straffa. Løpinga, fullstendig overtrening i starten. Det var artig det også, men jeg merket fort at jeg måtte ha roende litt. Så jo på tida at det var litt sånn ujevnt, det var jo litt nytt for meg det her, men for et liv. For et publikum, for et show, lyd og matstasjoner, alt kjempebra utført. Så det var kjempestor veis. Må jo også være litt ærlig å si at løpet mitt bærer jo litt preg av at det ikke her er noe jeg har gjort så ofte. Men sånn er det jo forvent. Det var en bra treningsøkt, en tung dag på jobb, akkurat som jeg hadde håpet at det skulle bli. Jeg merket at jeg skulle kanskje ha litt mer enn 3 svømmeøkter og 4 sykkelløfter de siste 12 månedene, men sånn var det nå. Jeg har fokusert på andre ting, trent på andre ting, men det sto ingenting på det å kose seg i løpet. Jeg koset meg så masse i dag og hadde en så fin og bra opplevelse. Så Ironman Jönköping 70,3, fullført, storfornøyd, finisher t-skjorte og medalje. Vi må jo bare si oss kjempefornøyd. Dette var kjempeartig. Takk for nå.